det. Nå skal det bli musikk igjen, Petter. Ja, vi har liksom gratulert hverandre med kinesisk nyttår, men vi synes også vi skal gratulere med Mozarts bursdag i morgen. Mm. Det er bare det at klaveret, det var liksom instrument på Mozarts tid. Mm. Han hadde ikke hørt om munnspillet. Nei. Men det har Sigmund Groen, og det blir også med harpe ved Ellen Sejersted Bøtger. Og de spiller andante-sats fra klaverkonsert nummer 21 av Mozart. Vær så god. Thank you.
Ja, ja det vi blir rørt. Mm. Elvira Madigan kalte vi den satsen der da jeg var ute, for det var den som ble brukt I filmen om Elvira Madigan. Veldig kjente Mozart-toner. Jeg tror han hadde likt kombinasjonen harp og munnspill. Det tror jeg også. Synd han ikke fikk oppleve det.